Det er mitt program, dette her! Jeg. Dette er Fra Svensktopp til Rock'n'Roll. Thomas Neråsen ønsker velkommen til ukens sending. Washing all over me. But this love is like a river, running out of rolling, going to the deep blue sea. Down from Minnesota, the mighty Mississippi rolls, picking up momentum till a raging flood unfolds. Rushing through Missouri, down the Arkansas ravine, moving out of Memphis all the way to New Orleans. Yeah, his love is like a river, running and rolling, flowing from the lazy stream, tumbling through the mountains, moving through the valleys, over everything in between. Rushing and flooding till all of a sudden it's washing all over me. 'Cause his love is like a river, running and rolling, flowing to the deep blue sea. Well, his love is never ending, pouring like a river flood. His mercy is overflowing, streaming from his precious blood. His blessings from the fountain, spilling like the roaring tide. Overwhelm my spirit like swimming in the ocean wide. Yeah, his love is like a river, running and rolling, flowing from the lazy stream, tumbling through the mountains, moving through the valleys, over everything in between. Rushing and flooding till all of a sudden it's washing all over me. 'Cause his love is like a river, running and roaring, flowing to the deep blue sea. His love is like a river, running and rolling, flowing from the lazy stream, tumbling through the mountains, moving through the valleys, over everything in between. Rushing and flooding till all of a sudden it's washing all over me. 'Cause his love is like a river, running and rolling, flowing to the deep blue sea. Med den svenske sangeren Henrik Åberg og hans nye singel Love Is Like a River, så har Thomas Eråsen glede av å ønske velkommen til ukens Fra Svensktopp til rock'n'roll-sending, hvor jeg har et forholdsvis fyldig program igjen. Jeg har et par innslag nå i første del av sendinga, mot siste halvdel av sendinga, der får du blant annet kontrørene vårt. Innslagen i dag, det først en kar fra Kongsvinger-distriktet, som heter Morten Sønsterud Bråten. Han var og spilte på Sveastranda Camping, et stenkast fra der jeg har studiet mitt i sommer, og der vi etter stedet hørte på konserten hans, og tok en liten prat med han etterpå. Og i tillegg til å prate med Morten, så skal du også få høre en låt han har spilt inn, som vi skal spille i etterkant av intervjuet. Og etter jeg har pratet med Morten, da skal jeg prate med jenter fra Raufoss, i hvert fall som bor på Raufoss, som heter Siv Larsen, og som driver og synger litt på hobbybasis først og fremst. Og hun skal fortelle litt om sitt forhold til musikk og det hun driver med, og hun skal også få synge et par låter live som jeg har tatt opp hjemme i stua hennes, faktisk. Aller først, nå nærmest, så skal vi til en kar som var inne med i studio i sommer, tidligere i sommer, og det var en kar som heter Vebjørn Bråten, som kommer fra Otta i Gudbrandsdalen. Han kom da med to singler, nå han ute med sin tredje singel. Han har sendt et ganske fyldig presseskriv her, men skal jeg begynne å referere til alt som står i det presseskrivet, da blir jeg driven på hele programmet, så jeg gjør det ganske enkelt, ja. Men jeg kan si at Vebjørn, han synger om livets opp- og nedture, for å si det kort, og han har laget en sang nå som heter Stå støtt. Det hans tredje singel, og
Den skal du få høre herifra Svensktopp til Rock'n'Roll nå. En veldig god sanger fra Gudbrandsdalen, Vebjørn Bråten, kommer her. Hele tanken du har haft, hele kampen du har tatt, hele som skrev på ditt pass. Allt som gick I dass. Ja, nå jeg til turen på Sveastrandet, som ligger et lite stenkast ifra der jeg har studio mitt, og nå jeg trøtt på en som har hatt en halvannen times konsert her, en trubadur for Kongsvinger, som heter Morten Sønsterud Bråten. Og Morten, først og fremst, takk for en koselig konsert, og fint å høre på deg. Takk for det, takk for det. Moro for lov til å komme. Jo, det fint å ha deg I nabolaget, for å si det sånn. Kan du si litt om deg selv aller først? Jeg vet du kommer fra Kongsvinger, men kan du si litt mer om det, hvem du Ja, jeg vel en... slags trubadur, visesanger fra Kongsvinger som har drivet med sang og musikk og litt teater I ja, snart 20 år. Har vel også drivet litt bandvirksomhet og reist litt rundt med partyband og sånne ting. Og så etter hvert, ja, for 10-12 år siden så fant vi ut at det jo egentlig vanskelig å reise rundt med et band med mange musikere som har så mange ting på si. Så enda på visa var at jeg og kompisen min som også spiller gitar og synger, vi tog med oss låtene våre og strippet det ned til to kassegitarer og en gitar, eller to kassegitarer og vokal, og reiste rundt og hadde det fortsatt moro med det samme låtmaterialet. Og nå du alene I hvert fall her da? Ja, noe jobber gjør jeg alene I løpet av året som litt sånn, ja, for
folk jeg kjenner og når det passer seg sånn. Vanligvis så reiser vi rundt med party-trubadur-konseptet våre, så vi to stykker, da har vi litt mer å spille på. Det blir litt mer trøkk og litt mer artig, men noen ganger synes jeg det moro å gjøre noe visesangjobber og trubadurjobber og alene. Ja. Nå har du vært på campingplass, stor campingplass her. Det mye campingspilling på sommeren? Ja, det har faktisk vært litt forespørsler på det. Når det andre gangen jeg spiller her alene, og 14 år til, så skal vi spille på Signersjøen Camping på Kongsvinger. Jeg har vært to eller tre ganger på Mjøsen ferie og fritid og spilt der. Så ja, da jeg synes campingplasser prøver å få til ting, og det positivt at de benytter seg til å løse musikere som reiser litt rundt og spiller og får til litt annet liv. Det veldig moro. Ja, nå det jo høsten som står for tur. Vi jo på høsten nå når dette går på lufta, da. Og hvordan ser høsten ut for din der? Har du noen mye planer innen musikken? Du, vi har, det går litt sånn der i bølgedaler da, når du musiker, og gjerne vil jo folk ha oss når de skal ha festligheter og litt sånn til dans og litt brøllup og litt sånne ting, og det det som hovedsakelig de jobber vi gjør, og det du ser vi litt sånn der styrt på tida til året, det alltid mye fram mot jul. Og så blir det alltid mye fram mot påske, og så det alltid en del sånn rundt feriestart og midt i ferien. Så ja, vi har noen gode jobber vi skal gjøre nå fram mot jul og på høsten. Men nå jeg på radio på mange ulike plasser i landet, hvordan det geografisk? Dekker du mye til landet? Hører du innenfor innlandet? Hvordan ser du på det? Du villig til å reise noen mil? Ja da, klart vi gjør det. Vi synes jo det moro å spille hvor hen det og vi må jo si det at når vi får lov til å reise litt utenfor Kongsvinger og sånne ting, så jo det kjempeartig. Så vi har jo spilt i Oslo, vi har spilt i rundt omkring både Hedemark og Oppland, og vi har faktisk gjort en jobb i Trøndelagen og sånne ting, så vi reiser stort sett dit vi får lov til å komme og spille. Men hvis folk vil ha deg på et arrangement, kan du ta kontakt med deg på en måte? Ja, absolutt. Så finner dere oss på Partytrubadurene på Facebook hvis du søker opp det. Partytrubadurene, det artistsida. Det artistsida. Ellers det Morten Sønstrud Bråten som kan sikkert teke mot PM-er også. Ja, da, det går bra, vet du. Det går bra. Jeg har spurt om du har en låt vi kan spille etterkant i intervjuet. Du sa du hadde en egen låt. Kan du si litt om den? Ja, det skal jeg gjøre. Det en låt som jeg skrev tilbake i 2004, tror jeg. Den skrev jeg etter å ha vært og sett Stiklestad-spillet oppe i Nord-Trøndelag, og tatt litt ut av sammenheng, men det var Toralf Maurstad, han hadde jobben som gammel Jostein i Stiklestad-spillet, og han satt på en stubbe fram på spelplassen med garsjenta, som heter Gudrun, tror jeg, og hun kom ned til en gammel Jostein og sette seg fanget på en gammel Jostein, og så spørte hun på dialekt, kan ikke du kvea for meg gofa? Jo, visst kan jeg kvea om det som godt, eller om jenta som fager og ølet som godt. Og dagen etterpå så hadde jeg lagd en visa her som heter Fritt. Da skal vi høre på den. Er det noe du spiller på konserter? Er det ikke noe du har laget for din egen del? Nei, den har vi alltid med når vi spiller ute. Da skal vi høre på den. Takk for en hyggelig prat, Morten, og lykke til videre utover høsten. Jeg håper vi ses i en eller annen plass i fremtiden. Tusen takk for det, og god sommer. En dag i ditt liv skal jeg oppleve alt som bare jeg drømmer om. Ingen klokke skal ringe når jeg kommer opp. Bare sløve i skyggen uten tanke på penger og jobb. Jeg skal spille og synge om stort og om smått, om jenta som fager, ja, om ølet som godt.
Det var Morten Sønsterud-Bråten som sang sin låt Fritt, et innslag jeg laget på Sveastrande Camping I sommer. Og fra Sveastrande Camping skal jeg nå dra cirka et par mil sørover, og da skal jeg til Rødfoss og besøke en dame der som heter Siv Larsen. Hun skal synge litt, vi skal prate litt, og hun skal starte med å synge en låt hun hentet fra artisten Coolio. Gangsters Paradise, den har du nok hørt før, men jeg tror aldri du har hørt den på denne måten som Siv synger den her. Vær så god, Siv Larsen, og så prater vi litt etterpå. Ja, nå jeg til turen til Rødfoss, jeg har treffet på en jente, en skal vi si dame, som heter Siv Larsen, og du har hørt av synge en sang allerede, og Siv, hun ikke noe, vi får vel ikke si henne etablert artist, men hun glad I å synge og drive med musikk, og aller først, Siv, kan du si litt grann selv, litt sånn grunnleggende, for å si det sånn? Ja, det kan jeg gjøre. Jeg heter da Siv Larsen, og bor her på Rødfoss, og driver med musikk på Alt som av fritid, til antagelig til mine naboers forergelse, eller ja. Men ellers så jobber jeg og... Ja, du litt sånn, holdt på å si, multikunstner, for du driver ikke bare med musikk, du driver med litt andre sånne
skal vi kalle det kunst? Du prater både maleri og sånne ting. Du liker å drive med litt sånn kreative ting. Jeg gjør det. Jeg maler og lager veldig mye ting. Og så kjøper jeg gamle ting og gjør om på dem. Men jeg har solgt veldig mye malerier, så jeg har drevet med det i mange, mange år. Når det gjelder musikk, driver du mest med det for din egen del, eller er du oppe og opptrer og synger offentlig og sånn også? Ja, begge deler. Det har vært mye, mye for meg selv, men også mye sammen med andre. Så jeg drar gjerne på jam eller karaoke eller sånn, og en del bryllup og sånne ting har jeg også sunget til. Og litt med andre sånn halvkjente, ikke kjente artister som spiller rundt omkring. Så. Ja, når det gjelder sånn stilmessig og sjangermessig, hva slags musikk er det du egentlig liker selv? Hvis du skal sette deg ned en kveld og høre på noe god musikk, hva er det egentlig du velger for noe da? Oi, det er vanskelig. Det kommer vel litt an på. Hvis jeg sitter hjemme og hører på musikk, så går det vel kanskje litt i sånn med roligere takter, men ellers så er jeg nok litt på sånn rock, punk, rock, og sånn er jeg veldig glad i, sånn hvis jeg kjører bil litt fort, kanskje. Ja, så jeg skjønte at du liker liksom å gjøre låter til dine egne, du liker å gjøre egne arrangementer, og dine egne vrir på det. Vi fikk ikke høre det her i Gangsters Paradise, så det litt sånn du liker å drive med, at du liker å forandre litt på låta. Ja, definitivt. Jeg liker ikke å gjøre låtene sånn som de er helt originalt. Så det blir gjerne litt sånn min stil på dem, blir det. Ja, men du tar på deg oppdrag også, for eksempel brylluper, bursdager, du kan ta på deg sangoppdrag sånn for deg alene som soloartist? Ja, definitivt. Jeg har utstyr, og da kan jeg bruke backing tracks. Ja, hvis folk har hørt deg nå, lik de hører og har lyst til å bruke deg på et eller annet oppdrag, hva kan de gjøre for å komme i kontakt med deg? Da kan de finne meg på Facebook, for eksempel. Da er det bare å søke etter Siv med W, Larsen, og da står det Siba i parentes. Siba i parentes, for det er flere som heter Siv Larsen, og man slår til helst og Siba etterpå. Ja, jeg bruker Siba som kallenavn, som jeg har hatt i mange år, så da bruker jeg det, og det står i parentes på Facebook-profilen min. Det høres bra ut, men nå skal vi høre en sang etterpå, nå til slutt, som du har sønget inn på anlegget ditt her, og Fields of Gold, hvem var det som hadde den da? Sting var det som hadde ved den opprinnelig, tror jeg. Ja, det kan nok stemme. Jeg synes den på en måte viser stemma di på en litt annen måte enn Gangsters Paradise gjorde, så de to låter føler utfyller hverandre godt, så hvis du kan stelle deg opp her, så skal du få synge den nå etterpå, og så håper jeg folk liker den hører. Som sagt, ta kontakt med Siv Larsen, Siba på Facebook, hvis de vil bruke til et arrangement, men Siv, en liten ting, nå bor du på Raufoss, du reiser kanskje ikke land og strand rundt for å ta på det ting? Nei, det spørs jo hva det er i så fall, men er det mobil jeg? Ja, vær bare å ta kontakt altså. Men da takker jeg for hyggelig prat, Siv. Vi skal høre Fields of Gold. Takk for at du fikk komme til deg og drikke kaffe og høre på deg synge. Takk for det. Takk skal du ha.
Da takker Siv Larsen for at du fikk lov til å komme på besøk åt han. Veldig koselig å høre han synge og ta en prat med hjemme i stua hennes. Dette her, det var Feels of Gold som hun hadde gjort sin egen tolkning av. Nå har vi kommet cirka halvveis i programmet. Nå jeg snart klar med kontrørene vårt, og der blir det både svensk og norsk musikk I dag. Eller norske artister I hvert fall, svensk og norske artister. Kristina Lindberg og Kege Bringsvær, de to av dem. Jeg straks tilbake, så bare følg med videre. En slutt nå, eller? Fra svensktopp til rock'n'roll. Hvis du ønsker musikk til programmene her fra svensktopp til rock'n'roll, da kan du enten bruke e-post eller sms. Jeg har nå fått ny e-postadresse, og den som følger. Post, krøllalfa, svenskrock.net. Altså post, krøllalfa, svenskrock.net. Og da skriver du nett med en T. Du kan også bruke SMS-tjenesten min. Den koster 5 kroner. Da skriver du kodord Thomas med TH første meldingen din. Skriv hva du vil høre, hvem du og hvem du eventuelt vil hilse til. Og så sender du meldingen til telefonnummer 2030. Prisen altså 5 kroner. Men bruker du e-post, så det helt gratis. Altså enten e-post til post, krøllalfa, svenskrock.net, eller sms, Thomas til 2030. Her ifra Svensk Topp til Rock'n'Roll har jeg også en egen hjemmeside, som nå har fått en ny og enklere adresse. Adressen du skal bruke heretter, det rett og slett svenskrock.net. Skriv nett med en T. svenskrock.net. Da kommer du rett inn på hjemmesiden min, der du kan lese både spillelister for alle programmene som har gått på lufta. Du kan lytte til tidligere programmer via YouTube-linker som ligger ute. Du kan finne nettradioer til radioene samarbeider med. Du finner oversikt over radioene sine nettsider og alt du trenger å vite om fra Svensktopp til rock'n'roll. Det finner du på svenskrock.net. Det mitt program dette her! Listening to the best radio station in town. Da det tid for kontrmusikk her ifra svensktopp til rock'n'roll. Vi starter med svensk sangerinne, som kanskje mest kjent som dansebandsangerinne, men hun har også et veldig stort bein innen kontrmusikken, og hun heter Kristina Lindberg, og hun hadde vel sin storhetstid på første halvdel av 90-tallet, da hun frontet Kristina Lindbergs orkester, og da det ganske sånn ren dansebandstil som gjaldt. Men noen år senere så begynte hun med litt mer sånn kontrinspirert musikk igjen, og det var også det hun drev med I starten på 80-tallet, var det også mye kontri hun jobbet med. Nå skal vi tilbake til albumet som kom I 2006 som het Til Svegen tar slut, og her skal den gjøre en cover av en veldig kjent låt fra Bellamy Brothers, nemlig Let Your Love Flow. There's a reason for the sunshine sky. There's a reason why I'm feeling so high. Must be the season when that love light shine all around us. Wrap you deep inside and send you reeling. Where your love can't hide and then go stealing through the moonlit nights with your lover. Just let your love flow like a mountain stream and let your love grow with the smallest of dreams and let your love show. And you know what I mean, it's the season. Bird on
embrace and lay you under. It's loving embrace, just feel the thunder. As it warms your face, you can't hold back. Det var Kristina Lindberg, Let Your Love Flow herifra Svensktopp til rock'n'roll. Dette var en låt som Bellamy Brothers opprinnelig gjorde. Og Bellamy Brothers, de skal besøke Lillehammer nå I oktober. Men der dessverre alle billettene utsalt, så der nytter det ikke å kjøpe noen billett nå. Jeg skulle gjerne vært der selv, men da gikk inn på nettet for å kjøpe billett I sommer, for å kikke I hvert fall. Så var det aller mest utsalt, og så gikk det uke eller to, så var alt utsalt. Så det et populært band, det det ingen tvil om. Nå skal vi til, til Arendal I den melodien jeg skal plukke fram nå. Og dette en jente jeg har veldig stor sansen for selv. Hun synger veldig sånn fengende og ganske så tradisjonell countrymusikk. Hun heter Hege Bringsværd, og hun har vært spilt en rekke ganger før I mine programmer. Og nå skal vi plukke fram en av platene jeg har med Hege I hylla mi. Jeg husker ikke årstallet før når denne låten kom ut, men låten den heter I hvert fall Coming Up. Morning or any morning from now on. I was hoping you'll be staying. Now all my hope is gone. These dusty boots and that old saddle. I never thought I'd ever miss. Now they disappear. And wishing you were here leads to a hurt like this. I'm coming down with a heartache. My fear is rising too. I feel the fire still burning, but I'm so cold. Circuit. Kept your head set, thanks a lot. Now you move from town to town, spreading all around just what it is I got. I'm coming down with a heartache. My fever is rising too.
ocean too. I feel the fire still burning, but I'm so cold and blue. I was on my way to heaven, but you were only passing through. I'm coming down with a heartache over you. I'm coming down with a heartache over you. Det var Arendalsjenta Hege Bringsværd, det som sang Coming Up herifra Svensktopp til rock'n'roll og vårt kontrørende. Unnskyld, renske hersen litt. Så drar vi over grensa til Sverige, til Søta Bror og til Mats Rådberg og Rankarna. De var vel Sveriges kanskje aller fremste countryband på 80-tallet, og de sang veldig fengende og glad countrymusikk. De hadde den tradisjonelle stilen. Mye hadde grenset litt over mot dansebandesjangeren igjen, så var det en blanding av danseband og country det den gjengen her stod for. Og nå har jeg plukket fram et album som Mats Rådberg og Rankarna ga ut 1983. Titlen på plata var «Det ikke lett at være ødmjuk», og det var kanskje også den mest populære låten til Mats Rådberg og Rankarna på den tida. I dag skal vi plukke fram en låt som en svensk oversettelse av den gamle Billy Joe Spears låten «Blanket on the Ground». Billy Joe Spears gjorde den originalt i USA. Mats Rådberg og Rankarna de gjorde den i svensk språkdrakt, og litt sånn småfrekk muligens. Du skjønner sikkert hva du synger om. Den heter «Minns du hva vi bruka gjøre?» «Minns du hva vi bruka gjøre?» «Som et ungt forelsket par.» «Allting var så välplanerat.» «Då när arbetsdagen var klar.» Ja, minns du vad vi brukar göra? Du minns säkert om du vill. Jag har just fått en bra idé nu. Du, vi gör så en gång till. Vi tar och sticker ut med bilen. Sen parkerar vi diskret där vi brukar hålla till då, när vi sågs i hemlighet. Och sen så stänger vi av motorn, men vi lämnar radion på. Minns du vad vi brukar göra? När kvällen kom då var den vår. Livet lekte för oss båda. Jag minns det som det var igår. Ja, minns du vad vi brukar göra? När månen lyste stor och grann. Jag har aldrig glömt den tiden. Och jag saknar den ibland. Vi tar och sticker ut med bilen. Sen parkerar vi där vi brukar hålla till då, när vi sågs i hemlighet. Och sen så stänger vi av motorn, men vi lämnar radion på. Och sen kan vi båda göra det vi brukar göra då. Vi tar och sticker ut.
du hva vi brukar göra. Detta var sista låt I kontrören vårt idag med Mats Rådberg och Rankarna. Opprinnelig heter den Blanket on the Ground. Och detta är nog en av mina favoritlåter I kontrigenren, I alla fall när det gäller sådana kända amerikanska låter. Jag syns det är väldigt fint att höra den på svensk också. Nå ska vi uppfylla ett plateönske som har kommit in till programmet. Det är från vår faste önskemann och bidragsyter I Skottselv, Øyvind. Håper du hör på idag också, Øyvind. Nå har Øyvind önskat sig en låt ifrån den store rockekongen, nämligen Elvis Presley. Och Øyvind han har lyst att höra One Night With You. Och det var en låt som Elvis Presley spilt in I, det var väl I 1956 att bli upprinnelig spelt in. Nej, ursäkta, det var inte Elvis som spilt in I 1956. Det var egentligen en som hette Smiley Louis som spilt in då. Men Elvis Presley, han spilt in år efter I 1957. Och låten, det är One Night With You, eller som egentligen heter det, bara One Night. Detta här, det är Elvis till ära för Øyvind på, eller I Skottselv. One night with you. What I'm now praying for, the things that we two could plan would make my dreams come true. Just call my name. My love's too strong to hide. Always lived very quiet life. I ain't never did no wrong. Now I know that life without you has been too lonely, too long. One night with you is what I'm now praying for. The things that we two could plan would make my dream come true. Always live. Life. I ain't never did no wrong. Now I know life without you has been too lonely, too long. One night. Ja, da har jeg oppfylt et plateønske til Øyvind på Skottselv igjen. Dette var One Night With You og Elvis Presley. Nå tar jeg med en låt fra en norsk sangerinne som var aktiv på 60-tallet. Hun het Vigdis Mostad. Og I 1966 så kom hun ut med en single med Hello Low på A-sida og Jeg går og venter på B-sida. Jeg har valgt ut side A, Hello Love. Jeg har ventet en evighet på deg, Hello Love. Jeg kjente deg med det samme.
slipper deg aldrig I verden. La la, la la. Hvor du drar blir jeg med deg på ferden. La la, la la. Og jeg slipper deg aldrig I verden. La la, la la. Hvor du drar blir jeg med deg på ferden. Det var Vigdis Mostad, ikke særlig kjent, men hun sang I hvert fall Hell of Love fra en singel fra 1966. Vi spilte jo Elvis I stad. Nå jeg lyst til å spille en Elvis-låt til, men I norsk tapning og med den godeste Vaselina Bilopphøggers. Vi skal tilbake til debutalbumet fra 1980, 24 timer service. Sangen heter opprinnelig Love Me Tender, men med Vågan, eller Vågan sin fonetiske oversettelse, så blir det Lån meg tenger. Lån meg tenger, lån meg kniv, tanne har jeg fått. For du vet jeg gjør alt selv. Snart skal alt bli godt. Tannverk så fryktelig vondt. Marta, håp meg. Lån meg. Og da har vi kommet fram til siste melodi I denne fra Svensktopp rock'n'roll-sendinga. Det blir litt annen stilart enn det du har hørt tidligere I programmet. Det en jente som jeg har spilt noen ganger før, som heter Stine Grytøyr, som skal få avrunde I dag. Stine Grytøyr, hun har sendt meg en ny låt hun har spilt inn, som heter Deeper. Jeg synes den var ganske ordentlig, så den lyst til å spille for deg til slutt I dette programmet. Med det så takker jeg for meg, og neste uke jeg tilbake igjen. Da det på tide med et temaprogram igjen, hvor jeg har med meg min gode kollega Sigbjørn Hemstad I studio. Og denne gangen skal vi hylle artister fra Telemark. Da blir det både litt mer seriøse artister som Ingebjørg Bratland og Odd Nordstoga, og så blir det litt mer folkelige stil fra Sputnik og Ronald Holmberg og så videre. Så det bør du absolutt få med deg neste uke her fra Svensktopp til Rock'n'Roll. Da håper vi høres igjen om en uke. Nå det Stine Grytøyr som får siste ord og tone I denne sendinga med låten Deeper. Kom og se oss som takker med det for et hyggelig følge. Ha det godt så lenge og ta vare på deg selv til vi møtes igjen. It's been so long, 24 days, I'm not good now. Just a little harder. A little harder, try harder. Oh, oh, oh.
I'm not getting old.